Hei alle sammen. Jeg tenkte jeg skulle gjøre kanskje min korteste YouTube-video noen gang. Men dette her verdt å vise frem. Jeg har allerede vist det til dere som følger meg på Instagram. Men her har jeg et nytt produkt som Komstedt nå distribuerer, og det en DuraSafe E-lock. Et fantastisk låse, hva skal vi kalle det, en låsebolt til, du får det til både elmotorer og til ramfester og alt mulig, men spesielt de her da som til ekkoloddene dine, eller skjermene dine. Og ikke glem, dette her ikke spesifikt til Hummingbird. Den DuraSafen, den kan du bruke på Garmin, Lowrance, Raymarine, alt du finner, holdt jeg på å si. Så et sinnssykt bra produkt hvis du ønsker å ta vare på skjermene dine. Og det ønsker i hvert fall jeg. Og så slipper du å ta dem av på før hver tur. Enkelt og greit, egentlig. Sjekk ut E-lock.